Hei. Jeg heter Rolf Ruud og kommer fra Video 4, og jeg står nå bak et flott kamera som heter Red Epic Dragon. Red har jo vært på markedet en stund og solgt stort sett direkte fra sitt kontor i California. Men nå har de valgt å bruke forhandlere i tillegg for å antageligvis nå et bedre og et bredere marked. Kanskje også rettet mer mot kringkasting og mer vanlig bruk utenfor den tradisjonelle filmbransjen. Dette kameraet fantastisk. Det har en superb 6K-type sensor som gir deg mange muligheter i postproduksjon ved at du tar råopptak av disse 6K-ene. Det blir totalt sett en veldig stor, gir deg veldig store muligheter til etterarbeid. Betjeningen også veldig enkel. Vi har en meny hvor vi kan velge mange forskjellige, for eksempel oppløsninger. Går hit så ser vi at 6K står øverst, men dra litt til siden her. Så ser vi at vi kan velge en rekke andre oppløsninger hvis vi skulle ønske det. Svært enkelt å betjene. Det er også veldig modulært dette kameraet. Du kan bygge det fra et veldig lite håndholdt kamera, som også er så lett at det kan gå i en drone. Og du kan bygge på det. Det finnes også en broadcast-bakstykke for å få SDI ut, også i 4K, slik at man kan bruke det i en kringkastingssammenheng. I tillegg til det så tilbyr selvfølgelig Video 4 ekstrautstyret rundt, som linser fra mange forskjellige leverandører, kompendier, støttestag og alt det andre man måtte ønske. Det som sitter på her er fra Arri, og de har laget en egen serie for Red.